Det svært kaldt I Merida for tiden. Så dere ser på bildet var det frost på vinduet på bilen I morges. Det noe relativt fint vær, og nå midt på dagen så det ikke så verst temperatur heller da. Men nattetemperaturene plagsomt låge. Vi rett og slett nødt for å ha på ovnen på soverommet. Geir Valencia, han døde nettopp. Jeg fikk beskjeden I går kveld. Jeg synes det utrolig trist. Han var fra Stavanger han også. Han bodde I Alicante. Hadde dårlig hjerte. Har vært inne på sykehuset mange ganger, men han trodde vel at det nå var på bedringens vei. Men nå han dessverre gått bort. Hvil I fred, Geir.